Jeg har det sånn at jeg maler. Og når jeg ikke maler, så tenker jeg på mal. Og når jeg ikke tenker på mal, så snakker jeg om å mal. Når jeg ikke snakker om å mal, så prøver jeg å gjøre alle de andre tingene. Som å være mamma, og kone, og student, og dirigent. Det... Og det å være mamma er viktigere enn å være student, så derfor så blir studentdelen av meg blir mindre og mindre for hver dag som går. Akkurat nå for eksempel så burde jeg jobbe med oppgaven min, som skal leveres om 1,5 uker, 2 uker, noe sånt. Og som er på fredag... I forrige uke bare scrappet alt jeg hadde gjort, nesten, inntil da, og begynte på nytt igjen. Nesten. Nesten. Så godt sånn. Honningen er ikke rørt ut nok her. Men i hvert fall, i dag skal jeg gjøre den tredje tingen jeg gjør, nemlig å snakke om barnet. Fordi, da kan jeg snakke om barnet. I'm in too deep. Her om dagen så hadde jeg besøk av en gutt her, som malet sammen med meg. Jeg hadde besøk av tante hans også. Han er 10 år? 11? Noe sånt. Tante hans ville gjerne at han skulle prøve å slippe seg løs litt, sånn kreativt. Og hun hadde lyst til å gi inn et utløp for ting han har inni seg, via å være kreativ. Og jeg kjenner meg jo igjen i det. Jeg har jo gjort det. Det er det jeg gjør. Her, så vi malt. Ikke på det. Men han fikk et stort lerret som vi malte på, sammen. Det var veldig koselig. Det var veldig interessant å male sammen med noen. Jeg lærte den teknikken som jeg har jobbet med nå i et års tid, som jeg elsker, som gjør livet mitt så innmari bra, og som gjør at jeg har en langere lag i innmari bra kunst. Ja, de sier i hvert fall at det er innmari bra, så jeg tenker det er innmari bra, kanskje. Det jeg fant ut ved å male sammen med han gutten, var at etter en stund så klarer man å slippe seg løst. Til å begynne med så ville han stort sett male med pensel, for det er trygt og greit og enkelt, ikke sant? Men jeg stikket meg ved siden av min og gjorde de tingene jeg vanligvis gjør, det vil si male med hendene på den måten her. Bortsett fra med høyre hånda. Au, kan ikke holde koppen den min. Og hele det første laget, så gjorde han det. Han malte med pensel. Ja, og så likte han den her veldig godt. Vannflaska mi. Som jeg sprayer med. Når jeg sprayer med den, så får han malingen til å renne. Og det er veldig tilfredsstillende, og det syntes tydeligvis han også. Og det forstår jeg veldig godt. Jeg synes også det er veldig tilfredsstillende å få malingen til renn. Men når vi hadde lagt ett lag, så satt vi oss ned og spiste lunsj, og drakk litt te, og pratet litt tull. Og så, når vi hadde gjort det, og malingen på det første laget hadde tørka, så begynte vi å jobbe det andre laget. Og da begynte han å slippe seg løs, og det var artig å se. Han plutselig smalte med hendene. Og så gikk tante hans og fant sånne kvister og blader og sånn, som vi trykket med. Og det ble generelt sett bare mer og mer awesome etter hvert som vi jobbet. Så fikk hun med seg det vi hadde begynt på hjem. Og så lovte tante hans meg at jeg skal få se det ferdige produktet hvis det noen gang blir ferdig. Jeg gleder meg.